Ski i Oslo. Noen ganger lengter etter sommeren. Deilig vær. Ja, velkommen til en ny løpetur. I dag fikk jeg varme opp litt ordentlig. Stått en time eller noe sånt og måkt i bakgården hos oss. Dette er vinter i Oslo. Nei, det har vi brøytemafian i gang. Kjekt å ha på en dag som dette. Noen ganger lengter etter sommeren. Ser frem til å jogge bortover her og bort på bygdø. I deilig vær og... Ja, det er en annen stemning da, rett og slett. Men samtidig, dette er ganske deilig det også. Jeg synes i hvert fall dette er mye bedre enn 2 plussgrader og bare en ekkelbær. Nei, nå er det i hvert fall vinter. Det er så bare sleipt før. Nå går det rett og slett helt greit å gå. Når jeg begynner å jogge nå, så går pusten og pulsen egentlig alt for mye. Jeg er bare lytter til kroppen. God fart nå, helt perfekt. Nei, jeg velger faktisk å gå bort over kyststien nå. Truger hadde kanskje vært riktig... Fotøy, altså. Jeg kan vel trygt konstatere at dette er nærmest som å være på fjellet. På vinteren. På en god vinterdag. Hvis man definerer en god vinterdag som en whiteout. Sjekk her. Fokkast opp, skikkelig. Tok av fra kyststien og drar opp på høydedraget. Det er i hvert fall en solid bakkeoppere. Kommer opp til denne klyngen med majestetiske furutrær. Ja, sjekk her. Det er rimelig hvitt overalt. Rett og slett svart-hvitt der. Hvis du lysner nå og blir blå himmel etter hvert, altså da blir det virkelig idyllisk her. Det er noen farger, ja. Mosen er grønn og fin. Veldig mye snø. Å bruke unnskyldninger som at været er så dårlig, det er så kaldt ute, det snør så mye. Det er bare dårlige unnskyldninger for å ligge ned eller sitte ned i sofaen. Man angrer aldri på at man har tatt seg en tur ut. Fått litt fart på systemet. Ikke at det er så mye speed akkurat her nå. Men man får jo en blodpumpa. Dette er helt perfekt intensitet for min del. Faktisk veldig viktig å ikke gå i den fella at man tror man må jogge hele tiden. Det ville blitt en svært anstrengende økt hvis jeg skulle dra ut og jogge her nå. Det passer bra for de som er... Mye bedre trent. Man må tilpasse treningen av sitt eget nivå, ikke andres nivå. Det er ikke alle som har den tålmodigheten. Så man må være litt disiplinert, rett og slett. Og kjøre én økt, eller kanskje 2 økter i uka, med litt høyere intensitet. Det er jo selvfølgelig stort sett uproblematisk. Hvis man er dårlig trent, så skal man passe litt på. Da kan man fort gå på en overbelastning. Derfor kan det være gunstig. Innledningsvis, og kjør bare rolig økter. Da blir det rimelig bankers ikke skadet. Men du får effekt, definitivt. Som man så i den studien som jeg refererte til for et par episoder siden, eller deltakerne i studien, de hadde en fart på rundt 5,5 km i timen. Viktigere er at de hadde en intensitet som tilsvarer lett snakket dem på. Laktat, melkesyre, under 2,0. Når de gjorde det 1 time i uka, 1 time, 2 dager i uka, så fikk de signifikant fremgang etter 4 uker. De kunne løpe fortere på flere intensiteter. Så både på lav intensitet, så kunne de løpe fortere. Og også på høyere intensitet. De så altså på laktat, melkesyre, 4 millimol per liter. Det anses jo grovt sett som en sånn terskel for når du begynner å virkelig hope seg opp med melkesyre. Det er veldig individuelt, ikke nok. De løp fortere på den hastigheten også. Selv om de bare hadde nærmest tassejogga på disse treningsøktene sine. Man får resultat som strekker seg utover bare den hastigheten som man løper på. Så ta det med ro, vær konsistent. Dra ut i alskens vær og klokka inn timene, rett og slett. Det er egentlig uinteressant i det store hele hvor langt man har løpt eller gått. Det kan være morsomt for egen del selvfølgelig, følge med på det. Viktigst er egentlig tiden og intensiteten man har holdt på. Så lav intensitet over lang tid, det gir resultat. Way to go! Det er egentlig sykkelbukser. De funker jo bra til dette her. Jeg hadde håpet at den skulle sitte enda mer klistret her nede. Blød gamasjer. Her fjernes det snø og is fra tak. Veldig bra. Det blir skummelt å gå i Oslos gater nå. Om en ukes tid skal det bli 0 grader. Da kommer store tapper til å falle ned, i hvert fall høy risiko, så man må virkelig passe på. Takk for at du joinet turen i dag også.
Det ble 1 time og 40 minutter. Så det er en ganske lang tur. Litt lengre enn egentlig planlagt. Men det er egentlig ganske deilig å være ute nå. Så om man har godt kledd, ikke svetter, så går det veldig greit. Det er faktisk ganske behagelig. De hørte meg rett forbi Sats og så de som satt og rodde og stod på, og løp på tredemølle der. Men faktisk, jeg synes det ikke helt tatt. Så jeg er happy, jeg. Jeg blir inne og spiser litt og slapper litt. Og så leser litt. Hei da.